Skal vi se litt på enhetssirkel igjen, og så skal vi se på hvordan vi kan bruke den her nå til å løse en trigonometrisk ligning. La oss si at vi nå har fått ligningen cosinus til u er lik 0,4. Da vet vi at det må være en vinkel som er sånn at cosinus til vinkelen blir 0,4. Det betyr at første koordinaten til det punktet på enhetssirkelen må ha verdien 0,4. Så hvis jeg da setter inn x er lik 0,4 i mitt skriveinnfelt, da får jeg her nå en rett linje. Og hvis jeg da finner skjæringspunktet mellom den linjen og sirkel og linjen og sirkel her, så vil begge disse to punktene ha første koordinater 0,4. Det kan vi gjør hvis vi nå endrer på egenskapene og sier at vi vil se verdien, og tilsvarende den, vi ser på verdien, så ser vi at de har første koordinater lik 0,4 begge disse punktene. Og da er spørsmålet, hva er disse vinklene? Da tar jeg vinkel her med å lese av vinkel, og så starter jeg med mitt, sånn at jeg har vinkelbein langs første aksen, så jeg starter der, inn i origo, og så opp dit. Da ser jeg at den ene vinkelen som jeg får ut er 66,42 18 grader. Den neste er, og vi ned hit, og nå er den litt vanskelig å se, hvis jeg drar den ut dit. Sånn. Så får jeg altså disse to vinklene, 66,42 18 og 693,5782. Så skal jeg ta og trekke linjestykkene ned hit. Men det som vi nå ser er at nå har vi fått oppgitt denne vinkel her, som en vinkel mellom 0 og 360 grader. Men det vi ser er at å gå hele veien dit, jeg ville fått en sammenfallende vinkel hvis jeg hadde gått herifra og ned dit, som i negativ retning. Og den vinkel jeg da får, er da lik den vinkelen her, 293,5782, og så trekker jeg fra en omdreining at jeg går 360 grader tilbake igjen. Da får jeg den vinkelen her, og da ser jeg at jeg får minus 66,4218, altså minus den verdien der. Så det jeg ser, det er at cosinus til en vinkel er lik cosinus til den negative av den vinkel. Så altså at cosinus til en vinkel u er lik cosinus til minus u. U og minus u er motsatte vinkler. Men hvis vi nå holder oss til disse vinklene vi her hadde, vi har altså 66,4218 og så 293,5782. Nå så vi på, ok, hva vinkler passer inn når cosinus til u skal være 0,4. Da ser vi at de vinklene vi har fått, det er 66,4 og minus 66,4. Fordi at cosinus til u blir lik cosinus til minus u uansett. Og dette var jo da de motsatte vinklene. Men hva da med sinusverdiene til de motsatte vinklene? Hvis vi ser her nå, så ser vi at sinus til 66,4 er 0,9165. Mens da sinus til minus 66,4 er minus 0,9165. Og dette her er fordi at det er som å speile det punktet om x-aksen, så med motsatte vinkler så speiler vi punktet om x-aksen, og det vi da får ut, det er altså at sinus til u er lik minus sinus til minus u. Det kan også selvfølgelig skrives som at minus sinus til u er lik sinus til minus u. Så her har vi altså sammenhengene
i de motsatte vinklene, når vi har motsatte vinkler, så har vi altså de helt marke første koordinater. I dette tilfellet var 0,4. Og andre koordinatene har lik verdi, men motsatt fortegn.